Hvis dere leste avisen den siste uken, så dere kanskje at norske talentervinneren Erlend Bratland, han som har litt sånn pussy hårsveis, han er enda en av de artistene som blir dratt inn i Jan Fredrik Karlsens Management Playroom nå. Og vi er jo så heldige at vi har med oss da Jan Fredrik Karlsen i studio. Veldig hyggelig at du kunne komme, Jan Fredrik. Ja, utrolig hyggelig å være her til studio. Det er litt sånn sinnssykt gøy å være til stede her i P4. Dere spiller jo låtene til mine artister hele tiden, da. Jeg pleier å si det sånn at det er P3s vikter som leverer P4-varene gang på gang, da. Ja, og Erlend Bratland, han er jo i din stall nå. Gratulerer med deg. Jo, takk for det. Ja, jeg gratulerer til han, må man nesten si, da. Ja, han vant Norske Talenter, der du selv var dommer, og enkelte har jo kritisert deg for å på en måte kynisk utnytte TV-appellen til disse artistene, og bruker rollen din som dommer som en slags dobbeltrolle til å dra dem inn i din egen stall. Ja, det er sinnssykt uenig, da, for at jeg har et vanvittig nært forhold til artistene mine, og det som er med Erling, da, det er jo at han er en sinnssykt bra artist, da, og når han rapper så tenker jeg bare, Jay-Z, gå og legg deg, sånn, ja, men han er så bra, da! Ja, men Jan Fredrik er litt rolig nå, men han synger jo klassiske, han er ikke rapper, han synger klassiske symfoniske poplåter. Altså, at nå, nei, altså, nå driver du og båsetter han som artist, ja, og det er det verste artistene mine vet, da, det er å bli satt i bås. Altså, jeg kaller det rap, du kaller det kanskje symfonisk pop, og Elling, han kaller det kanskje country, ikke sant? Det er ikke det som er viktig. Det viktigste er at det er sinnssykt fett, da. Ja, men det er jo en dobbeltrolle, Jan Fredrik, å bare hente inn artister fra ditt eget TV-program. Ja, men det er jo sånn at slakteren gjerne tar det beste kjøttet selv, ikke sant? Og når det gjelder de artistene, så gjør jeg valget enkelt. Da sier jeg altså at enten så kan det gå til meg, få en kjempesjanse, bli invitert til alle premierene, henge med de kuleste kjendisene, eller så står det fritt og går hvor du vil, og blir helt tragisk mislykka. Det er vold du kan gjøre selv, da. Ja, men det her er jo litt sånn enkelt. Hva slags artister får du inn som godtar sånne avtaler? Og hvordan avtaler er det egentlig, Jan Fredrik? Altså, nå må jeg huske det nå, da, at de artistene jeg tar inn i stallen, da, det er folk fra landet, ikke sant? Så for dem så er det kult å komme til Oslo by, ta en lollipop på Karl Johan, og sove i boden min. Det er kult for dem, ikke sant? Og frem til da de gir ut sin første plate, så er det betaling nok i seg selv. Ja, så gir du ut plate, men ja, hva skjer etter det? Nei, altså, nå har jeg jo da en ny gjeng, da, som jeg ønsker å få ut på veien, bare for rett og slett, for det er så sinnssykt kult, da. Ja, ok. Og det er da rett og slett et sånn der konsept jeg har med Eskil, selvfølgelig. Ja, Erlend. Og så tar jeg med Alex, som vant Melodi Grand Prix Junior 2004. Alec. Rockemari fra Idol 05, Kjartan Salvesen, og på toppen av hele Kristian Valen. Det er sinnssykt bra pakke, da. Ok, denne gjengen, hva heter den artistgjengen her til sammen? Dette her er ikke de gamle gitarkammeratene, det er heller ikke det nye, det er de splitter nye gitarkammeratene. Glem han der Ali Kaffefyren, og Sway, eller Espen, eller hva han kaller seg. Espen Lind. Altså, dette her leverer så sinnssykt bra, da. Og er vi heldige nå, ikke sant, så blir Lillebjørn Nilsen sint på dette her også, da får vi masse presse på det, og da ruller ballen. Og er det noen av disse artistene her som i hele tatt spiller gitar? Altså, jeg pleier å si det sånn, om du spiller gitar, det spiller ingen rolle, så lenge du spiller for fulle hus, da. Ja, takk for at du kom, Jan Fredrik, og nå har vi en av dine... Ja, det var så sinnssykt bra, da! Ja, nå får vi en av dine artister på luft her, Kurt Nilsen, sammen med Willie Nelson, med låta Lost Highway. Takk for at du kom. Jeg har aldri hørt om Kurt Nilsen, var det? Det er din egen artist.